In i satan! Kjem. Det er en stor laks! Hva søren skjedde nå? Hæ? Åh, dæven. Nå står jeg i Bolstad. Åh, dæsken for ei elv. Det er første gang jeg er her, jeg. Jeg har jo jobbet med flere prosjekter i elva her tidligere, men jeg har aldri fisket her. Så her blir det vanvittig spennende. Jeg har ikke sett noen fisk her, jeg har vært her sikkert en halvtime. Så, men jeg tror forholdet er ganske bra, til tross for solskinn, så har det regnet nå i løpet av uka. Så jeg satser egentlig på at elva detter litt. Da kan det fort smelle, altså. Dæsken! Fitt i rakkeren! Her er fluer da, jeg fisker med. Relativt lang her. Fiske! Åh, så deilig! Ja. Åh, det er fin blank den her. Det er ikke størst karen, mener jeg. Simba likte det her, da. Her, ja. Åh, første Bolstad-laksen. Kjellprøve. Simba er stresset da når han ser fisken, vet du. Det er jo en liten hanne. Siste 5 cm. Der, vet du. Herlig. Jeg startet jo å fiske med en 4D, med synk 5-7 tipp, og syntes det gikk, det var ikke, jeg kom egentlig ikke opp nok. Jeg gikk over på en synk 3-5-8, og dæven, den lina, den er, det må være favorittlina mi, altså på Tohansen. Det er ikke mye som slår den. Den bare fisker djupt og er lett å kaste med. Og, nei, den fisker så sjukt bra! Det er helt latterlig bra, faktisk. Hva vil du si, Simba? Du har lyst til å hilse på fisken, du. Fikk du ikke lov til det? Litt misfornøyd. Var ikke helt stor i det, altså. Nei. Det blir godt med mat. Simba!
her, så har du allerede fått det mye. Tatt med slukstanger til Linn, som hun er jo ikke fisket nok selv før, så hadde vært gøy hvis hun fått på en laks da. En kos, det liker du. Det beste. Vossåsdraget, det var storlakselva av alle storlakselve. Med en snittvekt på opp mot 13 kilo, som er helt ellevilt. Elva, den kollapsa på slutten av 1980, etter en nedadgående trend fra ca. 1960. Det startet en rekke undersøkelser i forbindelse med kollapsen, men man har ikke kommet frem til en entydig konklusjon til kollapsen. Det er satt i gang mange tiltak for å reetablere bestanden i Vossåsdraget. Og det drives i dag bare forskningsfiske for å kunne få et inntrykk på mengden laks som står i elva. Så til tross for en rekke teorier om bestandskollapsen, så ble det i framdriftsrapporten om Vossålaksen rapportert om viktige faktorer som fortsatt held bestanden til et minimum, og som ikke har blitt forbedret siden kollapsen. Det er da aluminium i brakkvannsfasen, lakselus og sykdommer, tap av lakshabitat og vannkraftsregulering. Selv så skrev vi masteroppgave om Vossålaksen fikk gassblæresyke, en form for dykkersyke nedstrøms vannkraftverket i Vangeråtene. Og vi konkluderte med at det ikke var tilfelle. Ellers så har jeg jo vært aktiv i innsamling og opparbeiding av materiale og vurdering av effektene som aluminium har på smolten i Vossåsdraget. Og resultatet her, det tyder på at aluminium i brakkvannsfasen fortsatt er en viktig faktor til redusert bestand av Vossålaks. Smolt, holdt i bur i brakkvannssystemet i Vosså, er vist påslag med aluminium tilsvarende 20-50% redusert tilbakevandring. Og de studier er gjort i området uten lakselus. I tillegg så har man vitenskapelige studier som viser at smolt eksponert for aluminium får mer påslag med lakselus og har høyere dødelighet. Og som ikke det var nok, så har man rapporter på at smolt som kommer inn i zona med for høy aluminium i brakkvannsfasen, den blir ofte stående og sture i lengre tid og får forsinket migrasjon. Det er jo svært interessant at laks som har blitt slept ut brakkvannsfasen har vist høyere overlevelse enn fisk som ikke blir slept. Lakselus er en dokumentert negativ påvirker for Vossålaksen. Og mange tror at lakselus er den eneste faktoren som påvirker Vossålaksen. Men i et normalt år så treffer ikke Vossålaksen på lus i overflatevannet før den kommer til Osterøybrua. Dette fordi lakselus den trives ikke i ferskvann. Lakselus ser derfor ikke ut til å være hovedfaktoren til at slept smolt klarer seg bedre. Det blir jo bare spekulasjon i hva som er årsaken til at fisk slept ut fjorden har høyere overlevelse. Men det er i hvert fall sikkert at smolt får en kortere eksponering for giftig aluminium når de blir slept, siden slepa de tek ca. 12-20 timer mot naturlig svømming på ca. 5-15 dager. Så når du har aluminium i brakkvannsfasen, lakselus i ytre fjordområder og en hel del andre faktorer, så blir det nå kanskje den totale negative påvirkningen nok til å gi en kollaps i bestanden. Hvordan går det, Simba? Spørsmålet er sover, da. Jo da. Det er ikke mer laks, og jeg måtte vente helt til neste år for å få fiske i den berømte Bolstadelva. Men i år var det helt andre forhold som ventet. 9 kubikk i øvre deler. Det kunne ikke sammenlignes med opp mot 200 kubikk året før.
etterpå. Oi. Dæven altså. En fin fisk. Det er en fin fisk altså. Jeg mistet en rett før. Og så ett kast til. Satt på GoPro'en. Det er så deilig. Jeg ventet nå i flere timer med å kaste. Bare for å... Helt på stille her, altså. I stille. Det er en steikefin fisk. Det er så gøy. Oi. Oi. Skjelven altså. Skjelv som bare rockeren. Det er så gøy. Å prøve å komme opp her og se hov da. Står det langt bak. Jeg prøver like å helle å ha den fleksen på lina enn at jeg plutselig ryker den av, for eksempel. H3, lang fortom. Cirka 15 fot kanskje lang fortom. Vimu. Det var det jeg sa altså. Det var to. Jeg mistet en på kastet før. Jeg tok et kast til. Inntrekk. Så satt den på. Steik fin fisk. Fikk med en savla nice fisk. Så deilig. Fy søren altså. Nei, jeg skal fiske litt til, og så blir det å legge seg. Men fy søren altså. På stille her liksom. På minst det er så lite vann. Det skal nesten ikke gå. Det er som å vinne lotto og få fisk i dag. Nei, fy søren. Ja da.
Nå må vi se, Simba. Ja da, Simba er klar. Simba er klar. Ja da. Det er så deilig. Det er fint, altså. Det er gøy. Aha! Det er fett. Det er rått. Der. Han var flyttig igjen der, altså. Kjent. Åh! Det er en stor laks! Det er en stor laks! Oi, oi, oi! Fy søren, altså! Det er en stor laks! Kjente han tok, lot det være på stramme av seg selv. Han kjempet bedre enn den fisken jeg hadde på i går. Tok line og satt av gårde denne fisken her, altså. Oi, oi. Fy søren, altså, for noen fisker. Det er så rått. Det er så rått. Bytta krok da, så får vi se nå da. Hva
som skjer. Om det sitter eller ikke. Hoven er i hvert fall klar, så... Ja, ja, ja. Det er stor laks det her, jeg. Det er så rått. Det er så rått. Skjelver nå, ja. Kjent. Føler jeg grei kontroll på den akkurat nå. Så får bare se. Lens. Svær, fin laks. Stått bra lenge, så det ut som. Oi, oi. Spennende, altså. Den er fin. Svær den her, altså. Fy søren. Den skal ikke ned noe stein. Fy søren, den er svær. Flott kubbe. Nekta å gi seg. Skikkelig hanne. Veldig kjent.
godt nok så teler han. $125 Hva faen? Inn i satan! 125 centi Den satt greit. Den her. Hold den her. Den er så svær. Den er så svær. Oi, oi, oi. 5. Så crazy. Det er så sjukt. Se på hodet! Se på hodet! Det er så sjukt. Det var ny perst. Det er crazy. Oi, oi, oi. Fern. Hva søren skjedde nå? Hæ? Hæ? Og 9 kubikk på bulken. På inntrykk. Det er så sjukt. På en grønn liten Vimu. På inntrykk. HE3. Jeg ganske tror det. Han kjente seg tung ut liksom, men men det er jo litt vann, vet du, så da er det mulig. Får jeg min. Nei, det er det sjukeste. Ah. 125 centi. Skjer én gang i livet. Altså, skjer det nå? Hva skjedde, Simba? Fikk vi... Det er det sykeste. Det er så sykt. På flue, på verst tenkelig vannforhold. Nei. Noen ganger, altså. Jeg går bare rundt og flirer. Jeg klarer ikke å gjøre noe annet. Skal jeg ha med en kaffe? Her er jo en av mine siste dager her, egentlig med laksfiske i år. Så det er litt rart. Det er det, altså. Så det er fantastisk plass det er. Det er så fint, vet du. Så er det et år igjen til neste gang. Sesongen her er jo bare blanda. Det har jo vært preget av lite vann, og det er det jo her også. Det er jo, det er så lite vann, det er så sinnssykt usakelig at jeg skal få 20 kilo slags på det føret her. Det er sånn, det skal ikke skje. Det er bare, det er helt vanvittig.
Så, nei, jeg tror... hva blir neste mål, liksom?